på Lindas i 95. Ganske kvikk og fingrene. Jeg skjønte ikke hva som skulle skje, at jeg skulle få litt å bale med. De sa jeg var stig, de sa jeg var tynn. En ville ta meg, da var synd. Han holdt meg fast med kvelertak. Han syka meg ut og jeg var svak. Han kunne ikke la meg gå i fred. Han bygde seg opp mens han bygde meg ned. År etter år fikk han plager i fred. Og det var to år jeg hung ikke med. Så mykje fikk det ødelagt for meg. Å leve jeg prøvde med musesteg. Sekken var tung og vegen vart lang. Løyen i hovet, jeg kom ikke i gang. Spillemann. År etter år jeg møste all født. Deprimert og frustrert, en 35 år gutt. Full av demoner så aldri tok slutt. Livet var drit og jeg var nedbrutt. Jeg levde i frykt, jeg var alltid redd. Jeg gikk så en draug i The Walking Dead. Jeg rakket meg ned, jeg var tynn men tung. Jeg gikk så en gammel om jeg var ung. Jeg lå og svettet og hakket tenn. Tankene surret om og om igjen. Men en dag da var botten nått. Og da kom ei endring i mitt lodd. Da vakna alt så jeg var blitt. Ikke mer å håpe på i livet mitt. Og endelig da så fikk jeg sjå at da du har tru på da kan gå. Ja du kan ha ilt i mange år. Fast i den du er. Men kanskje er det en veldig dårlig idé. Gå ifra den du trodde at du var. Prøv på litt nytt og du skal få det bra.